I Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Amen. Vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den Hellige Ånds samfunn være med dere alle. Amen. Kjære brødre og søstre, med blikket rettet mot Jesus og hans barmhjertige ansikt, innledet den Hellige Far på høytiden av Jomfru Marias ufettede unnfangelse det ekstraordinære hellige år, og med det åpnet han for oss og alle mennesker nådens dør. I fellesskap med hele den katolske kirke markerer vi med denne høytidelige feiringen begynnelsen av det hellige år i vårt bispedømme. Måtte denne feiringen gi oss en forsmak på det barmhjertighet og forsoning vi ønsker å få erfare dette året. La oss be. Gud, du som er opphav til sann frihet og vil samle alle mennesker til din familie fri fra syndens lenker. Du gir oss, dine barn, dette hellige år for at vi skal få del i barmhjertighetens og forsoningens gave. I at din kirke må vokse i frihet og fred, og måtte hun stråle som et frelsende sakrament, slik at din kjærlighetsmysterium får bli kjent og virksomt i verden. Ved Kristus vår Herre. Amen. Dette er Pavens brev, hvor han utroper barmhjertigheten. I Jesus Kristus ser vi Faderens barmhjertige ansikt, og i det ser vi summen av den kristne fokuseringen. Barmhjertigheten har blitt levende og synlig i Jesus fra Nazaret, og i ham står det sin fylde. Faderen er rik på nåde, og ved å åpenbare sitt navn til Moses, viser han seg som en barmhjertig og nådig Gud, langmodig og rik på miskunn og sannhet. I en som gang på gang gjennom historien har åpenbart sin guddommelige natur. I tidens fylde, da alt var gjort rede etter Faderens plan, sendte han sin egen sønn til verden, født av Jomfru Maria, for å åpenbare fylden av sin kjærlighet i en gang for alle. Den som ser Jesus, ser Faderen. Jesus av Nazaret åpenbarer ved sine ord og handlinger. Ja, med hele seg, Guds barmhjertighet. Gang på gang må vi vende tilbake til og dvele ved barmhjertighetssystemet. I den finner vi en kilde til glede, sjelefred og ro. Og frelse er uløselig knyttet til det. I seg selv åpenbarer ordet barmhjertighet den treenige Guds mysterium. Barmhjertighet betegner også den handling Gud utfører når han kommer oss i møte. Barmhjertighet er den grunnleggende lov som finnes i hjertene til mennesker når de møter blikket til sine brødre og søstre med offentlighet og med respekt for deres vandring gjennom livet. Barmhjertighet er også navnet på den tro som forener Gud med mennesket, som åpner våre hjerter til håpet om at vi er elsket til tross for våre synder. Fra tid til annen kalles vi derfor til å betrakte og reflektere over barmhjertigheten på en særlig måte. Dette for at vi med våre liv kan bli stadig tydeligere og virksomme tegn på Faderens omsorg for oss gjennom det vi gjør for oss. Av denne grunn har jeg utropt et ekstraordinært barmhjertighetens jubelår, en særlig nådens liv for kirken, for at din gode utvikling skal vokse seg stadig sterkere. Brødre og søstre, la oss gå i Kristi navn. Han er veien som leder oss inn i dette nådens og barmhjertighetens år. Thank you.
Lukk rettferdighetens port opp for meg. Jeg vil gå inn og prise Herren. Dette er Herrens port. La oss gå gjennom den for å få del i nåden og tilgivelse. Jesus sier, «Jeg er døren, den som går inn gjennom meg skal bli frelst, og han skal gå inn og ut og finne beite.»